Jeg slår deg herved til ridder! Kjære, kan jeg få sjokoladekake? Nei, ikke nå. Kjære, kan jeg få sjokoladekake? Altså, nei! Pepsi! Det gjør så vondt, ass! Jeg bryr meg ikke, jeg går helt til ridderkjøringen. Jeg tror du slår den litt for hardt. Nei, du sier ikke det. Nei, dere, unnskyld, hva er egentlig premien? Det får du vite etterpå. Ok. En ful! Tre dager senere, ridderturneringen. Jeg er den mektige Yoda. Og jeg er Bob. Angrip! Au! Det er så vondt! Au, Bob, her er preven din. Takk. Bob, skal vi finne plaster? Nei, jeg vil ikke ha!